Leksjon 1. Å få venner. Å få venner kan noen ganger være en skremmende oppgave, spesielt for de sjenerte blant oss. Det forstår jeg fullt ut. Jeg var veldig sjenert før og ville ikke henvende meg til noen jeg ikke kjente. Det kan være utfordrende, men å ta små skritt kan virkelig hjelpe. Ja, jeg lærte at å starte med en enkel hilsen kan bryte isen. Absolutt. Et vennlig smil kan gjøre mye for å få noen til å føle seg velkommen. Jeg har erfart at felles interesser ofte gjør det lettere å få kontakt med andre. Det er et godt poeng. Å finne felles grunnlag kan bygge sterke vennskap. Jeg er så glad for at jeg er venner. Det utgjør hele forskjellen. Jeg også. Her er vi for å skape flere fantastiske forbindelser sammen. Leksjon 2. Matlagingsnødvendigheter. Hvor er selvfølgelig løken og hvitløken? De står i spiskammerset, rett ved siden av krydderne. Nå husker jeg det. De ingrediensene er essensielle i nesten enhver velsmakende rett. Ja, virkelig. De gir en sånn dybde i smaken. Hva har du tenkt å lage? Jeg tenker på å lage en deilig pastasaus. Det høres herlig ut. En god saus kan gjøre et enkelt måltid til noe helt ekstraordinært. Jeg er enig. Har du noen hemmelige ingredienser du vil anbefale? En klype rød pepperflak kan virkelig forbedre sausens smak. Det er en strålende idé. Jeg skal definitivt prøve det. Leksjon 3. Grunnleggende budsjettering. Når vi diskuterer økonomisk planlegging, mener jeg det er avgjørende å styre utgifter effektivt. Absolutt. Budsjettering kan virkelig bidra til å oppnå økonomisk stabilitet. Hvilke strategier foreslår du for å håndtere utgifter? Jeg anbefaler alltid å holde oversikt over utgiftene dine for å finne områder der du kan kutte ned. Det er en praktisk tilnærming. Det er lett å overse små utgifter som hoper seg opp over tid. Ja, hver minste detalj teller. Har du noen gang prøvd å bruke budsjetteringsapper? Det har jeg ikke, men jeg har hørt at de kan være veldig nyttige. De kan gi innsikt i forbruksvanene dine, noe som er ganske nyttig. Det skal jeg absolutt se nærmere på. Effektiv budsjettering kan føre til en tryggere fremtid. Leksjon 4. Selvintroduksjonsferdigheter. Jeg tror at en sterk selvpresentasjon bør fungere bra i enhver situasjon. Absolutt. Det setter tonen for samhandlingene deres. Hvilke elementer synes du er viktige? Jeg tror det er viktig å starte med navnet ditt og en kort bakgrunn. Ja, og det å nevne interessene dine kan også engasjere publikum. Forstått. Hva med å starte en samtale etter introduksjonen? Du kan vurdere å stille åpne spørsmål for å holde dialogen flytende. Det er en fantastisk idé. Det oppfordrer andre til å dele også. Nettopp. En engasjerende samtale går begge veier. Jeg gleder meg til å øve på selvpresentasjonsferdighetene mine.
Leksjon 5. Verdsettelse av engelsk læring. Takk, Essier, for at du delte den beste talen om å lære engelskkunnskaper. Det var virkelig en lærerik presentasjon. Hva skilte seg mest ut for deg? Jeg syntes vektleggingen av praksis var spesielt inspirerende. Absolutt. Regelmessig øving er viktig for å utvikle flyt i språket. Jeg satte også pris på tipsene om å utvide ordforrådet gjennom lesing. Ja, lesing introduserer oss for nye ord i kontekst, noe som er utrolig nyttig. Jeg gleder meg til å bruke disse teknikkene i læringsprosessen min. Jeg også. Å mestre et språk åpner så mange dører for kommunikasjon. Ja, virkelig. Jeg gleder meg til å dele det jeg lærer med andre. Leksjon 6. Å bli sykepleier. I en alder av 24 år bestemte hun seg for å bli sykepleier. Det er ganske beundringsverdig. Hvordan ble man sykepleier i den alderen? Det innebærer vanligvis omfattende utdanning og opplæring, ikke sant? Ja, sykepleierprogrammer krever både akademisk kursarbeid og praktisk erfaring. Jeg lurer på hva som inspirerte henne til å forfølge et så nobelt yrke. Det kan ha vært en personlig opplevelse eller et ønske om å hjelpe andre. Det gir mening. Sykepleie er et felt som krever medfølelse og dedikasjon. Absolutt. Jeg har stor respekt for de som velger denne veien. Jeg tror det er en karriere som kan være utrolig givende. Leksjon 7. Hagefunksjoner. I hagen min er det en fin plen og en livlig hage. Det høres herlig ut. Har du et fortau som fører til hagen? Ja, det er et sjarmerende fortau som leder besøkende gjennom grøntområdet. Det må være et vakkert syn, spesielt i blomstringsperioden. Ja, virkelig. Jeg elsker å tilbringe tid utendørs og stelle plantene. Hagearbeid kan være en terapeutisk aktivitet, ikke sant? Absolutt. Det gir en mulighet til å få kontakt med naturen og nyte litt ro. Hvilke typer planter har du i hagen din? Jeg har en blanding av blomster og grønnsaker, de utfyller hverandre fint. Leksjon 8. Gleden ved å oppnå noe. Jeg føler meg fornøyd og glad når jeg vet at innsatsen min har gitt resultater. Det er fantastisk å høre. Hvilke prestasjoner er du spesielt stolt av? Jeg har nylig fullført et utfordrende prosjekt som krevde mye innsats. Gratulerer. Det harde arbeidet ditt har tydeligvis gitt resultater. Jeg er spent på fremtiden og hva jeg kan oppnå videre. Den entusiasmen er smittsom. Det er viktig å feire suksessene våre. Ja, det gir næring til motivasjonen vår til å sette og nå nye mål. Jeg gleder meg til å høre om dine fremtidige bestrebelser. Takk. Jeg håper å inspirere andre underveis. Leksjon 9. Handleplaner for dagligvarer. Det er et godt poeng. La oss gå til matbutikken denne gangen da.
Så hyggelig at du er enig. Det er alltid gøy å handle ferske ingredienser sammen. Hva har du tenkt på handlelisten vår? Jeg vil gjerne kjøpe litt fersk frukt og grønnsaker til måltidene våre. Det høres herlig ut. Sesongbaserte råvarer er alltid det beste valget. Absolutt. Den er ikke bare friskere, men også mer smakfull. Vi bør også vurdere hvilke oppskrifter vi har lyst til å prøve denne uken. Ja, planlegging på forhånd gjør handleopplevelsen mye enklere. Jeg gleder meg til vårt matopplevelser. Leksjon 10. Fyrverkerimorgo. Selv om det finnes andre måter å feire på, er fyrverkeri det beste. Jeg er helt enig. Fyrverkeri gir et magisk preg til enhver begivenhet. Har du noen gang vurdert å kjøpe fyrverkeri til din egen feiring? Jeg har tenkt på det. De kan virkelig skape minneverdig opplevelse. Tenk deg fargene som lyser opp nattehimmelen. Ja, det hadde vært fantastisk. Sikkerhet er imidlertid avgjørende når man håndterer fyrverkeri. Ja visst. Å følge sikkerhetsregler er viktig for alles glede. Jeg tror det er viktig å finne et godt sted å se dem også. Absolutt. Fri sikt forbedrer hele opplevelsen. Leksjon 11. Tilpasning av forretningsstrategier. Jeg lurer på hvordan dette vil påvirke virksomheten vår når vi går videre. Det er avgjørende å tilpasse strategiene våre for å imøtekomme endrede markedsforhold. Nettopp. Fleksibilitet er nøkkelen til å opprettholde et konkurransefortrinn. Har du tenkt på konkrete endringer vi bør implementere? Jeg mener vi bør fokusere på å styrke kundeengasjementet gjennom digitale plattformer. Det høres ut som en lovende tilnærming. Nettinteraksjon kan øke merkevarelojaliteten. I tillegg kan analyse av tilbakemeldinger fra kunder veilede oss i justeringene våre. Absolutt. Å lytte til kundene våre er avgjørende for å lykkes. Jeg er begeistret for de potensielle forbedringene vi kan gjøre. Leksjon 12. Forslag til ledelsen. Det er fornuftig å diskutere denne saken videre og foreslå den for ledergruppen vår. De trenger å vite det. Jeg er helt enig. Det er viktig at de forstår de potensielle fordelene med forslaget vårt. Tross alt fører informerte beslutninger til mer effektive resultater, ikke sant? Absolutt. Jeg tror at innsikten vår kan påvirke strategien deres betydelig fremover. Har dere vurdert hvordan vi kan presentere denne informasjonen for dem? Jeg tror en klar og konsis presentasjon ville være mest effektiv, som fremhever hovedpunktene. Det høres ut som en solid plan. Visuelle hjelpemidler kan også bidra til å understreke forslagene våre. Ja, og kanskje vi kunne inkludere eksempler på lignende vellykkede initiativer fra andre selskaper. Utmerket idé. Eksempler fra den virkelige verden resonnerer ofte godt hos beslutningstakere. Leksjon 13. Billettkostnader. Hvor mye vil billettene koste til det kommende arrangementet? Totalen blir $20 for hver billett,
noe som virker ganske rimelig. Det er virkelig en rimelig pris. Det er fint å ha rimelige alternativer for underholdning. Jeg er enig. En god opplevelse trenger ikke alltid å koste mye. Har dere bestemt hvor mange billetter vi skal kjøpe? Jeg tror vi burde kjøpe et par, kanskje for å nyte arrangementet sammen. Det høres perfekt ut. Jeg gleder meg allerede. Jeg også. Det er alltid morsommere å dele opplevelser med venner. Jeg gleder meg til arrangementet. Det blir garantert en flott opplevelse. Leksjon 14. Nye hobbyer. Hei, hvordan har du det i dag? Jeg hørte at du nylig startet med en ny hobby. Jeg har det bra, takk. Ja, jeg har begynt å male, og det har vært ganske hyggelig. Det høres fantastisk ut. Hva inspirerte deg til å begynne å male? Jeg ville utforske min kreative side, og maling virket som det perfekte utløpet. Jeg beundrer det. Kreativitet kan være en så givende syssel. Det er det virkelig. Jeg synes det er avslappende å uttrykke meg gjennom farger og strøk. Har du laget noen verk du er spesielt stolt av? Ja, jeg har nettopp fullført et landskapsprosjekt som jeg synes ble vakkert. Jeg skulle gjerne sett det. Kanskje du kunne vise meg kunstverket ditt en gang. Leksjon 15. Strandbesøk. Har du lyst til å ta en tur til den nærliggende stranden i helgen? Det skulle jeg gjerne gjort. Å besøke stranden høres ut som en perfekt måte å slappe av på. Nettopp. Bølgelyden og følelsen av sanden er alltid forfriskende. I tillegg kunne vi nyte noen deilige snacks og kanskje spille strandvolleyball. Det er en strålende idé. Jeg kan allerede se for meg at vi koser oss i solen. Synes du vi burde pakke en piknik? Absolutt. En piknik ville gjort dagen enda mer herlig. Jeg tar med en kjøleboks med drikke og snacks hvis du håndterer smørbrødene. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til strandeventyret vårt. Leksjon 16. Nettsamhandling. I dagens digitale verden kan samhandling være ganske vanskelig. Jeg er helt enig. Det er så lett å misforstå meldinger på nettet siden vi ikke kan se ansiktsuttrykk. Ja, fravær av ikke-verbale signaler kan føre til misforståelser. Jeg har opplevd det selv. En enkel beskjed kan bli oppfattet på feil måte. Nettopp. Uttrykksikoner kan hjelpe, men de formidler ikke alltid den tiltenkte tonen. Jeg har erfart at å legge til en vennlig hilsen kan sette en positiv tone i samtaler. Det er en utmerket strategi. Det bidrar til å etablere velvilje fra starten av. Kommunikasjon er viktig, spesielt i våre stadig mer digitale liv. La oss virkelig strebe etter å være tydelige og vennlige i våre samhandlinger på nett. Leksjon 17. Skuespillerkompaniet. Har du hørt om det lokale skuespillerkompaniet? Mange av skuespillerne har blitt internasjonalt kjente.
Ja, jeg har lest om dem. Prestasjonene deres er virkelig imponerende. Det er bemerkelsesverdig hvordan et lite selskap kan produsere talenter som får global anerkjennelse. Absolutt. Det sier mye om deres dedikasjon og profesjonalitet. Har du vært på noen av forestillingene deres? Det har jeg, og hvert show har vært en herlig opplevelse. Det er fantastisk. Jeg skulle gjerne sett en av produksjonene deres snart. Vi burde absolutt planlegge å dra sammen, det hadde blitt en minneverdig kveld ute. Jeg gleder meg. Å støtte lokale talenter er alltid en god idé. Leksjon 18, Visa Ventures. Jeg har tenkt på den kommende turen min, og jeg innså at jeg må sikre meg turistvisum før jeg legger ut på dette eventyret. Det høres absolutt viktig ut. Hvor lenge planlegger du å bli når det ankommer reisemålet? Jeg håper å bruke omtrent 2 uker på å utforske severdighetene og fordype meg i den lokale kulturen. 2 uker høres ut som en fantastisk varighet. Har du allerede begynt prosessen med å samle de nødvendige dokumentene til visumsøknaden din? Ja, jeg har samlet det meste av de nødvendige papirene, men jeg må fortsatt ferdigstille reiseplanen min. Det er avgjørende å ha en godt gjennomtenkt reiserute. Er det spesifikke attraksjoner du gleder deg spesielt til å besøke? Absolutt. Jeg er spesielt ivrig etter å besøke de historiske landemerkene og smake på det lokale kjøkkenet. Disse opplevelsene vil garantert forbedre reisen din. Har du vurdert hvordan du skal håndtere overnattingsstedet ditt under oppholdet? Jeg tror det er lurt å bestille hotell på forhånd, spesielt i høysesongen for turister. Leksjon 19, å fange øyeblikk. Denne utsikten er helt fascinerende. Jeg skulle ønske vi kunne fange dette øyeblikket for alltid. Det er virkelig fantastisk. Kanskje vi kan ta noen bilder for å huske dette spektakulære landskapet. Det er en utmerket idé. Jeg tror fotografier vil tjene som flotte minner fra eventyret vårt. Ja, de vil minne oss om gleden vi opplevde på denne turen. Skal jeg ta det første bildet? Vær så snill. Jeg skal posere dramatisk som om jeg er en berømt oppdagelsesreisende som oppdager nye land. Jeg gleder meg til å se den posituren. La meg nå fange oppdagelsesånden din. Håper jeg ikke ser for dum ut på bildene. Tåpelig er sjarmerende, det gir karakter til minnet vi skaper. Du har et godt poeng. La oss ta flere bilder, slik at vi kan dokumentere hvert eneste herlige øyeblikk. Leksjon 20. Karriereambisjoner. Jeg lurer på om du har et spesielt studieretning du heller mot i din fremtidige karriere. Jeg vurderer faktisk barnepsykologi som mitt spesialfelt. Det høres utrolig givende ut. Hva inspirerte deg til å velge akkurat den veien? Jeg har alltid vært fascinert av hvordan barn tenker og utvikler seg. Å forstå tankene deres virker både utfordrende og givende. Jeg kan se for meg at det ville være et spennende felt. Hvilke aspekter ved barnepsykologi synes du er mest interessante?
Jeg er spesielt tiltrukket av hvordan tidlige barndomserfaringer påvirker senere atferd og utvikling. Det er et kritisk studieområde. Det må være fascinerende å utforske hvordan disse opplevelsene former individer. Ja, virkelig. Jeg tror at ved å hjelpe barn kan jeg ha en positiv innvirkning på livene og fremtiden deres. Din lidenskap for å gjøre en forskjell er virkelig beundringsverdig. Har du vurdert hvordan du vil forberede deg til denne karrieren? Leksjon 21. Fotturer. Det høres gøy ut. Jeg har ikke vært på fjelltur på en stund, og jeg vil gjerne bli med deg på ditt neste eventyr. Jeg ville vært glad for å ha deg i selskap. Fotturer er mye hyggeligere med en venn. Jeg er helt enig. Hvilke stier har du tenkt på for utflukten vår? Jeg tenkte på å utforske de naturskjønne rutene i den nærliggende nasjonalparken. Utsikten er rett og slett fantastisk. Det høres perfekt ut. Jeg kan allerede forestille meg de vakre landskapene vi kommer til å møte. Ja, og det vil være en utmerket mulighet for oss til å gjenoppta kontakten med naturen. Jeg håper du har holdt tritt med turferdighetene dine. Jeg trenger kanskje låne litt av utholdenheten din. Ikke vær redd. Jeg skal sørge for at vi tar pauser for å nyte naturen og få pusten igjen. Det er en fantastisk plan. Jeg gleder meg til å legge ut på dette eventyret med deg. Leksjon 22. Handle dagligvarer. Hvor pleier du å handle dagligvarer? Jeg er alltid nysgjerrig på andres handlevaner. Jeg pleier å gå til supermarkedet i nærheten av huset mitt, siden det tilbyr et bredt utvalg av produkter. Det er praktisk. Har du en bestemt ukedag du foretrekker å handle? Jeg pleier å dra på søndager, da jeg da kan forberede meg til uken som kommer. Søndager høres ut som et godt valg. Liker du å handle dagligvarer? Jeg synes det er ganske hyggelig, spesielt når jeg oppdager nye produkter eller ingredienser jeg kan prøve ut. Det er et herlig perspektiv. Jeg ser ofte på shopping som et ork, men du får det til å høres mer tiltalende ut. Det handler om tankesett. Jeg velger å se på det som et eventyr innen kulinarisk utforskning. Jeg beundrer den holdningen. Kanskje jeg burde bli med deg på en handletur med mat en dag. Leksjon 23. Idrettslig anerkjennelse. Det virkelige formålet med den nylige hendelsen var å rette oppmerksomheten mot individuelle idrettsutøvere og trenere, snarere enn myndighetene. Det er en interessant tilnærming. Det virker viktig å anerkjenne det harde arbeidet til de som er direkte involvert i idrett. Absolutt. Idrettsutøvere vier ofte livet sitt til trening, og de fortjener rampelyset. Det er forfriskende å se et skifte i fokus mot hvis innsats skaper magien vi er vitne til i idrett. Jeg er helt enig. Å feire individuelle prestasjoner kan inspirere fremtidige generasjoner av idrettsutøvere. Ja, det er sant. Det oppmuntrer unge mennesker til å forfølge sine lidenskaper med besluttsomhet og utholdenhet. Tror du denne endringen vil ha en betydelig innvirkning på idrettsmiljøet? Jeg håper det. Å fremheve individuelle bidrag kan fremme en følelse av stolthet og motivasjon blant idrettsutøvere.
La oss fortsette å støtte og feire de som inspirerer oss gjennom sin dedikasjon og sitt talent. Leksjon 24. Nettverkstull. Det er ganske morsomt å tenke på hvordan jeg tilfeldigvis befant meg midt i en forsamling av ledere fra forskjellige bransjer. Det høres spennende ut. Hva handlet samlingen om jeg får spørre? Det var i hovedsak et nettverksarrangement, selv om jeg ikke hadde forutsett hvor mye karisma disse lederne ville ha. Karisma, sier du? Sjarmerte de deg inn i en forretningsavtale, eller var det bare en utveksling av høfligheter? Vel, jeg vil si det var en kombinasjon av begge deler, men jeg følte meg absolutt som en fisk på tørt vann. En fisk på tørt vann? Jeg antar at de alle svømte i den dype enden av bedriftssuksess. Nettopp. Jeg famlet meg i vei mens de gled gjennom samtaler om fusjoner og oppkjøp. Så underholdende. Klarte du å bidra med noe meningsfullt til diskusjonene? Jeg forsøkte å dele tankene mine om innovasjon, men jeg frykter at det ble overskygget av deres imponerende jargong. Leksjon 25. Europeiske escapader. Jeg har vurdert å legge ut på et europeisk eventyr, et ganske forlokkende utsiktspunkt, ikke sant? Et eventyr i Europa høres herlig ut. Hvilke reisemål vurderer du? Jeg er splittet mellom Romas historiske sjarm og Paris' romantiske tiltrekningskraft. Begge byene har sin unike sjarm. Heller du mer mot den ene enn den andre? Selv om jeg elsker Romas historie, må jeg innrømme at tanken på å spasere langs Seinen er ganske fristende. En rolig spasertur høres herlig ut. Har du noen gang smakt autentisk fransk mat? Det har jeg ikke, men jeg kan bare forestille meg de herlige gledene som venter meg. Du må prøve en croissant fersk fra et lokalpakkeri. Det er en opplevelse verdt å nyte. Jeg skal prioritere det. Finnes det noen skjulte perler du vil anbefale i Europa? Leksjon 26. Søramerikanske forslag. Jeg har ennå ikke ferdigstilt reiseplanene mine. Hva ville du foreslå for en tur til Sør-Amerika? Sør-Amerika tilbyr en mengde alternativer, avhengig av hva du søker, eventyr, kultur eller avslapning. Jeg heller mot en blanding av alle tre, hvis det er mulig. Absolutt. Du kan starte i Brasil for den pulserende kulturen og det fantastiske landskapet. Brasil høres fristende ut. Hva med været? Jeg foretrekker behagelig klima for reisene mine. Været er generelt herlig, spesielt i den tørre årstiden fra mai til september. Det stemmer perfekt overens med timeplanen min. Hva med aktiviteter? Du må utforske Amazonas regnskog. Det er et eventyr uten like. Amazonas? Det høres virkelig spennende ut. Hva annet anbefaler du? Leksjon 27. Spøkelsesaktige åpenbaringer. Har du noen gang tenkt på spøkelsene fra ens fortid, nåtid og fremtid? Spøkelser, sier du? Det høres ganske eksistensielt ut. Hva var det som førte til denne refleksjonen? Det virker som om jeg har vært hjemsøkt av minner som minner meg om tidligere avgjørelser.
Og fortidens spøkelser kan være ganske vedvarende. Har de gitt deg noen visdom? Ja, virkelig. De har vist meg hvordan valgene mine har formet min nåværende situasjon. Det er ganske dyptgående. Det er viktig å forstå fortiden vår for å navigere effektivt i fremtiden vår. Absolutt. Fremtiden føles skremmende når man ikke har forsonet fortiden sin. Kanskje du burde omfavne disse spøkelsene? De kan lede deg mot en bedre vei videre. Det er en trøstende tanke. Jeg antar at de tjener som påminnelser om lærdommer. Leksjon 28. Sunne valg. Jeg har nylig kommet til den erkjennelsen at jeg burde innlemme sunnere matvarer i måltidene mine. Det er en prisverdig avgjørelse. Hva inspirerte denne endringen i spisevanene dine? Jeg antar at jeg ble lei av å føle meg slapp og bestemte meg for at det var på tide med en forandring. En klok avgjørelse. Har du vurdert hvilke sunne matvarer du har lyst til å prøve? Jeg vurderer å eksperimentere med mer frukt og grønnsaker, kanskje til og med litt quinoa. Quinoa er et utmerket valg. Den er både næringsrik og allsidig. Jeg har hørt at den metter ganske godt. Hva er dine sunne favorittoppskrifter? Jeg liker å lage en livlig salat med blandet salat, cherrytomater og en sitrusvinaigrette. Det høres forfriskende ut. Jeg må prøve det. Leksjon 29. Vennskapets natur. Har du noen gang lurt på hvorfor visse personer blir dine gode venner? Det er et spennende spørsmål. Jeg tror det ofte handler om felles interesser og gjensidig forståelse. Det er virkelig fascinerende hvordan noen forbindelser utvikles uanstrengt, mens andre krever innsats. Noen vennskap føles som om de var ment å være, mens andre tar tid å dyrke. Jeg er enig. Hvilke egenskaper synes du er essensielle for et varig vennskap? Tillit er avgjørende, sammen med evnen til å kommunisere åpent og ærlig. Tillit og kommunikasjon, det er absolutt grunnlaget for ethvert sterkt forhold. I tillegg kan humoristisk sans gjøre underverker for å styrke disse båndene. Humor, ja. Det tilfører et lag med glede som kan gjøre selv hverdagslige øyeblikk minneverdige. Leksjon 30. Praksisplasser og innsikt. Jeg studerer for tiden bedriftsøkonomi og får praktisk erfaring gjennom praksisplasser. Det høres fantastisk ut. Praksisplasser kan gi uvurderlig innsikt i den profesjonelle verden. Ja, virkelig. Jeg har lært så mye om bedriftsdynamikk og samarbeid i løpet av denne tiden. Det er fantastisk. Hvilke spesifikke ferdigheter har du utviklet gjennom disse praksisplassene? Jeg har forbedret kommunikasjonsevnene mine og lært hvordan jeg kan lede prosjekter effektivt. Det er viktige ferdigheter i alle felt. Har du møtt på noen utfordringer underveis? Absolutt. Det kan være ganske vanskelig å navigere i politikk på kontoret for noen som er ny i miljøet. Jeg kan tenke meg det. Å lære å balansere profesjonalitet med autentisitet er en delikat handling. Det er det virkelig. Men jeg synes det er givende å takle disse utfordringene på strak arm.